Johannes Tingnes Tiril Unes Sveng, Lotta Unes Sveng, Pål Goldberg, Heidi Weng. Kong Harald, gleder du deg til sola snur? Ja, nå er jeg mer og mer et nattmenneske, må jeg si. Når dronningen har gått inn i sitt studerkammer, så sitter jeg oppe og ser idrett. For meg er det helt konge for å bruke det. Og da er det jo strømsparing, så jeg sitter i mørket. Det er bare fjernsynet som er på. Så natten er efter hvert blitt hellig for meg. I den forstand at jeg finner ro og fred. O helga natt, o helga stund for verden, da Gud av menneske til jorden steg ned, for at forsona verdens brott og synder, for oss han dødens smärta led. Og hoppets stråle drog ut over världen, och ljuset skimrat över land och hav. Folk fallne neder och hälsa glatt din fred. O helga natt, du frälsning åt oss gav. O helga natt, du frälsning åt oss.